Vi er på starten i vei, og det er Phil på bana 1, som kjemper igjen med Thijs Tønning fra Danmark og Philip. Men samtidig så er det Philip Svanberg som går forbi, men det er Philip på ledningen igjen. Nesten på sykkelen her er Philip, og så har vi Philip Svanberg på andre plass. Og jeg tror det var Fredrik Johansson som er på, ja, Felix og Philip Arnfeldt. Men Philip kommer å ta det her, før det er Fredrik, og så har vi Thijs Tønning på en tredjeplass, og Philip Svanberg på en fjerdeplass, og så kommer det bilen med en